For det, så alle så jo at han var skuespiller, så det, alle andre enn han ser det, det er vel vanlig det. Hvis vi skal snakke litt om kampen, hvordan opplever du denne kampen? Nei, Brannvinden fortjent, det er ingenting å si på det, men vi tar ikke vare på de sjansene vi har, og så er vi spent på å se den situasjonen som Erik Bakke sier etter filming. Hvordan oppfatter du den? Nei, jeg kan ikke si det, men du fortalte meg at det er felt, så da får jeg stole på at du har sagt det som er riktig. Tor Ogne Aare kommer inn og skårer, burde han kommet inn før? Ja, det kan godt hende, men det er ikke der det ligger. Det ligger at vi er ikke presis nok, at vi vi tar for mange dueller, først og fremst, og så er vi for beskjedende. Alt for mange ut på her er for beskjedende, og det er for lite det vi presterer. Og så må du score mål på sjansene dine, for du skal ta poeng her. Takk skal du ha, Kjetil. Steinar Nilsen er også her. Ja, det var litt fight etter kampen her, og hvordan opplever du selve kampen? Jeg synes at vi egentlig best i 2x45 og vinner veldig, veldig fortjent. Kjedelig at vi slepte en veldig tøve at det går der på slutten, men jeg veldig fornøyd med guttene i dag. Jeg får en konsentrasjon, jeg synes vi spiller en bra hjemmefotball. Kjetil Rekdal veldig opptatt av straffet.